Kjære alle sammen, velkommen til Agenda Morgen. Dette er det første arrangementet i en ganske travel agendauke. Dere er hjertelig velkommen tilbake her på torsdag klokka 17:30. Da skal vi ha boklansering, og vi har samlet en del av de i Norge som kan aller mest om amerikansk politikk, amerikansk valgkamp. Så hvis dere føler at det er noe dere ikke har fått med dere enda på det, så er det bare å komme hit. Og det er også da dagen før Trump blir innsatt som president på fredag. Og de mest ivrige av dere kan egentlig bare bli over, for vi starter igjen fredag morgen. Da skal vi ha sikkerhetspolitikk. Da kommer Jens Stoltenberg, NATO-generalsekretærens høyre hånd, for å fortelle hvordan verden ser ut fra NATO. Han skal møte sjefen for hæren i Norge, og noen forskere som blant annet er ganske kritiske til NATOs rakettskjold. Så det tror jeg blir både informativt og ganske livlig, så det er bare å glede seg til. Jeg tror likevel at ukas høydepunkt, det er nå. Vi har fått storfint besøk. Det er vi veldig glad for. Og vi skal snakke om store og viktige ting. Vi lever i en urolig tid. Jeg tror 2016 tok de fleste av oss på senga. Vi vet ikke helt hva 2017 vil bringe. De sosialdemokratiske partiene har vært helt sentrale i å bygge opp det vi kaller den nordiske modellen. De nordiske velferdsstatene. Eller som de sier på svensk, de har funnet et mye bedre ord enn oss andre, folkhemmet. Og spørsmålet er jo, er denne modellen, denne velferdsmodellen, robust i en mer turbulent tid? Er det sosialdemokratene som har svarene på vår tids store spørsmål? Det skal vi prøve å finne ut av i dag. Så jeg er veldig glad og litt stolt for å ønske velkommen først Stefan Löfven, statsminister i Sverige. Jeg har gått imot. Det her. Kommen. Og så er det sånn at hvis det hadde vært valg i Danmark i morgen, så sier meningsmålingene at Danmark ville fått en ny statsminister. Det ville vært Mette Frederiksen. Vær så god. Og her i Norge har vi da valg om noen få måneder. Mye tyder på at det blir regjeringsskifte her også. I hvert fall håper noen av oss veldig på det. Og den som da blir Norges nye statsminister er Jonas Gahr Støre. Vær så god. Ja, velkommen alle tre. Veldig hyggelig å ha dere her. Dere er jo i Oslo fordi det er SAMAK-møte. Samarbeidet mellom de sosialdemokratiske partiene og LO-organisasjonene. Og som jeg forteller med en gang, at Mette må gå 8:55. Så når hun plutselig reiser seg opp, så er det ikke fordi jeg har sagt noe upassende. Eller, det kan jo hende at jeg har gjort, men det er ikke derfor Mette går. Hun skal nemlig ta et fly til Danmark og være med i spørretimet. Så hun er unnskyldt når hun da forsvinner ut her litt sånn midt i debatten. Men vi har en snau time. Vi har mange temaer vi skal gjennom. Og jeg har lyst til å starte det litt store bildet. Generalsekretæren i NATO, Jens Stoltenberg, sa i 2016 at verden har blitt et farligere sted. Og jeg vil gjerne høre hva dere tenker om det. Deler dere den analysen, og hva ser dere på som de største truslene mot det mest grunnleggende, nemlig vår egen sikkerhet? Jeg vil starte med deg, statsminister Löfven. Dere andre forsynder å bli statsministre, så kan dere få starte. Men Stefan? Ja, jeg sitter her i Oslo og sier mot Jens Stoltenberg, det går ikke. Allvarligt talat, först jag brukar börja i den positiva änden. Vi ska ändå se också, vi måste också se det som är positivt, det som händer, som går åt rätt håll i världen också. Att vi har färre fattiga, vi har lyckats komma överens om en agenda 2030, vi har kommit överens om ett Parisavtal. Så det finns krafter, saker som rör sig i rätt riktning. Den här mikrofonen vill liksom inte riktigt vara på rätt ställe. Men jag håller den så här så länge. Men ändå med det så är det så att människor i allmänhet upplever en större oro. Det är så att med Rysslands agerande i Ukraina, annekteringen av Krim, deras agerande i vårt närområde i Östersjöområdet, det vi ser i Mellanöstern och Brexit gör att det blir lite mer osäkrare. Den amerikanska valsegen för Trump innebär att vi vet ännu inte riktigt hur den administrationen kommer att utveckla sin policy. Vi hör en hel del i valkampanjen. Så att på det sättet, vi hör lite mer om kärnvapenupprustning nu också från båda sidor.
Så i den meningen så tror jag att man kan säga att det finns en större osäkerhet. Det finns flera som vill ha de här hårda tagen. Det är en större osäkerhet hos befolkningen i allmänhet. Och en större rädsla. Vad innebär globaliseringen? Är det en hot mot mig eller en fördel? Många tycker att det är ett hot. Och i den kontexten, i den osäkerheten när människor upplever oro och osäkerhet, ja, det i sig är ju inte befrämjande för världssäkerheten. Så på så sätt, ja, det är en större osäkerhet där. Mette? Jag vill säga det sådan att det korte svar på spørgsmålet, är världen blivit mer osäker, där är svaret ja. Och i tillägg till det Stefan säger, är jag selv meget bekymret over situationen i Mellemøsten. En blodig borgerkrig i Syrien trækker jo nogle vidtrækkende spor, både for de millioner af mennesker, der bliver ramt meget direkte, men jo også som en meget, meget vigtig del af den største migrant- og flygtningekrise siden 2. verdenskrig. Men under konflikten i Syrien ligger jo en mindst lige så tung konflikt, som trækker spor både til Saudi-Arabien og til Iran, og dermed et grundlæggende slagsmål mellem shia og sunni-muslimer, som jo kan trække spor, ikke bare i den umiddelbare nærhed, men måske i virkeligheden i mange år frem. Jeg er også bekymret over situationen i Tyrkiet, som vel sådan set har været et af de få lande med en stor muslimsk population, der har orienteret sig meget mod Europa, og hvor der har været stærke kræfter, både i forhold til at være et sekulært samfund, men jo også i forhold til at udvikle et demokrati. Der må man sige, at udviklingen med Erdogan i spidsen går lige nu den helt forkerte retning. Massiv undertrykkelse af pressefrihed og grundlæggende rettigheder. Vi ser jo lidt af de samme tendenser i nogle af vores europæiske lande, hvor det, der sådan set var helt almindelige retsstatsprincipper, pludselig kommer til diskussion. Så jeg tror, man må sige det sådan, at nogle af de bevægelser, vi ser ude i verden, kombineret med den tiltagende risiko for terror på europæisk jord, gør, at når vi ser på det med europæiske briller, så lever vi i en mere ustabil periode. Og det bliver vi selvfølgelig nødt til at tænke over, både på det langsigtede udviklingspolitiske, fordi der er også noget håbefuldt i, at færre mennesker er fattige på jordkloden, som Stefan var inde på. Men det betyder selvfølgelig også noget for, hvordan vi tilrettelægger vores eget arbejde herhjemme, altså både for til bekæmpelse og forebyggelse af terror, håndtering af migrantkrisen, og den næste diskussion om, hvad er det, vi skal med EU, men det bliver nok for langt at gå derhen lige nu. Ja. Kanskje vi kommer tilbage til det. Jonas, hvordan ser verden ud? Nej, altså enig i det, vi hører her, men lad os tage et skridt tilbage og se, at vi lever jo i en utrolig forandringstid. Ændringerne er ganske fundamentale på økonomi og teknologi, identitet, regionernes rolle, modsætninger. Kinas nye position i verden, USA's position, som ændres, nogle helt fundamentale forhold. Og der er spørgsmålet, Mette var inde på flere af disse delkonfliktene, det er jo dette, hvordan er verdens ledere og politik i stand til at håndtere ændringerne? Hvordan har vi institutioner og traditioner for at håndtere en verden i ændring? Og det vi tænker da i forhold til Trump, som tager makten, og man snakker om hans politik og program. Og det jeg har gått og tænkt på disse sidste uken er, at jeg er lidt mindre optaget af programmet end af egenskapen til at være leder. Fordi jeg synes, vi erfarer, når vi laver program selv, vi skal ha flere lærere i skolen, vi skal ha flere mål vi skal nå. Men den største testen er jo, hvordan du er satt op til at møte morgendagen, når noget sker uventet. Og jeg tænker, at når han indtager på fredag, så har han et program. Men det at være USA's president, er at du hver morgen er i stand til at tænke dig, hvordan ser verden ud, hvordan håndterer vi det, som er uventet. Og det er kanskje det, som uroer mig mere, det er, hvordan er verdens ledere i dag satt op? Hvilke motiver og traditioner og rutiner har de for at håndtere disse kraftige ændringskræftene, som er? Og det tror jeg også giver et udtryk for, at det Jens Stoltenberg siger, at vi lever i en mere urolig, mere usikker tid, og selvfølgelig en farligere tid, fordi mere står på spil, det som bliver kaldt for accelerationens tidsalder. Så det er politikens store udfordring. Er vi i stand til at
mestre disse kreftene på en måte som ikke fører til ødeleggelse og vold, og en økonomi vi som ikke produserer arbeid og velferd. Det er en annen side av usikkerhetens dilemma. Vi skal innom veldig mange av de temaene i denne morgenen, men vi tar oss litt tilbake til dette med sikkerhet, trusselen fra Russland. Et USA vi er veldig usikre på hva kommer til å gjøre. Finnes det noe? Dere er store i deres egne land, men vi må jo, sånn blant venner, innrømme, vi er jo ganske små land, alle tre. Og hva finnes det, hva kan et lite land gjøre? Eller hva kan Norden gjøre? Hvordan er det best å forberede seg på alt det som skjer rundt oss? Noget af det, vi har talt om, fordi vi har jo haft møde de nordiske lande imellem hele dagen i går, det er jo, at vi måske står på et tidspunkt, hvor vi i virkeligheden skal forstærke det nordiske samarbejde igen. Jeg synes jo, vi har klaret opgaven ret godt i Norden. Altså når man tænker på de tre lande, der sidder repræsenteret her, hvor vi var for, skal vi sige, godt 100 år siden, relativt fattige samfund, stor ulighed, egentlig armod alle steder. Det lykkedes også på ganske få generationer at bygge, tør jeg godt sige, de bedste samfund i verden, hvor uligheden er blevet mindsket. Fri og lige adgang til sundhed, til uddannelse og kompetencer, som krumtager dem. Og vi står jo i en brydningstid i alle tre lande. Skal vi forstærke de nordiske samfund, eller skal vi svække dem? Og jeg kan jo se en parallelitet i alle lande, at når der er socialdemokrater for bordenden, så forsøger vi at udbygge og forstærke vores velfærdssamfund. Og når det er vores modstandere, der sidder der, så gør de næsten altid det modsatte, altså forsøger at bryde ned. Og der tror jeg, vi skal tro på, at den nordiske tankegang med samarbejde, transparente samfund, lav ulighed, bekæmpelse af fattigdom, internationalt udsyn, det er det, der skal til, også i den globaliserede tid. Men med et EU, et Brexit, Trump på den anden side af Atlanten, så tror jeg, vi står et sted, hvor vi skal forstærke det nordiske samarbejde, for ikke at være små lande, men være et stærkt Norden. Ett perspektiv är ju direkt alltså det säkerhetspolitiska som litet land. Ett, se till att du har så starkt försvar som möjligt. Det är grundläggande säkerhetsfråga för ett land. Men två, det är absolut viktigast, hur utvecklar man samarbeten? Och det är Norden. Det är både det nordiska inom ramen för Nordefco. Men det är också det som är mätt inne på, hur stärker vi den samhällsmodell som gör att människor känner mer trygghet. Det är ju svaret på populismen. Populismens kraft är att spela på osäkerhet, spela på rädsla och låta det vara, så att man kan skilja på folk, och så kan en komma in och säga, jag har lösningen på alla problem. Och det är det som är populismens kraft. Vi säger nej, vi hjälps åt, vi bygger ett samhälle tillsammans. Så att du vet och jag vet, vi är inte ensamma, vi är tillsammans. Då vet vi att då är det mycket, mycket tryggare. Så det är ett perspektiv. Sen är det så när det gäller just Ryssland och det som händer där. EU måste till exempel, där vi då är medlem, måste vara oerhört tydliga med. Vi måste stå upp för folkrätten. Ett litet lands beroende av folkrätten är helt avgörande. Och därför måste vi vara tydliga med det. Det är aldrig okej att bryta folkrätten. Därför blir vi oroliga när Trump säger, ja, vi kanske kan dela med någonting här som vi inte kan göra. Och sen finns det ytterligare ett perspektiv, och det är ju som ledare, menar jag. Det bästa du kan leverera till befolkningen, det är just trygghet och säkerhet. Och då får man alltid fråga sig, vilka kanaler, vilka forum har vi för att diskutera avspänning i en tid när spänningen ökar? Hur får vi till ett samtal där spänningen minskar? Hur ser den dialogen ut? Vilka forum har vi? Vilka like-minded har vi för att stärka det som verkligen är trygghet? För vi kan hålla på och trappa upp och rusta oss militärt, vilket vi måste i vissa lägen. Men det är inte det som är den långsiktiga lösningen. Den långsiktiga lösningen är ju fred och avspänning. Och det tycker jag vi skulle ägna betydligt mer tid åt att hitta den typen av forum och samtal. Jag tror det att vi kan göra mycket mer i Norden. Så Mette, vi møttes for et år siden. Mette var jo de som sa at hun trodde Brexit kunne skje, og hun trodde Trump kunne vinne, da vi snakket om dette for en del måneder siden. La oss nå fortsette å si at
EU kan få seriøse problemer. EU kan oppleve blokkering og institusjonell krise hvis et av de store landene skulle finne på det samme som Storbritannia. Hva gjør vi da? Hvilke beredskapstenkninger har vi? Og da mener jeg at de nordiske land, 3, 4 eller 5, vi er 5, men altså i ulike konstellasjoner, men Norden, kan og bør forberede seg på å gjøre mer. Vi har nå et felles hjemmemarked, som er EØS, men det er også Norden. Og vi bør fordype samarbeidet på en del andre områder innenfor hele feltet kompetanse i forhold til ny teknologi. Det er et sikkerhetsspørsmål også. Er vi i stand til å møte det? Klimaendringer, ta i bruk ordninger som får utslippene ned i våre land, også i Norden. Og jeg mener også innenfor forsvars-, sikkerhets- og utenrikspolitikk hadde vi en initiativ på dette på slutten av det forrige tiåret. Stoltenberg-rapporten, nært samarbeid om spørsmål vi tidligere ikke kunne ta i, det må revitaliseres. Det er for passivt i dag. Og Norden, jeg har tatt i ordet for det, Norden kunne, hvis man hadde større politisk vilje, sagt at vi som gruppe kan være en stemme i G20. Nå er G20 mindre viktig nå enn det var for noen år siden, men der er likevel de nordiske landene sammen er verdens 8.-9. største økonomi og har likheter i samfunnsmodell og syn som burde kunne markedsføres mer. Så jeg mener at en, ikke bare beredskap, men en aktualitet er det. Og for å ta det siste poenget, reiser du nordover i Norge, Sverige og Finland, så er vi nord i Europa. Vi har utsynet mot Arktis, Sverige har, og Finland utsynet mot Østersjøen. Men disse tre sammen opp mot naboskap mot Russland bør samarbeide mer på forsvar, på sikkerhetspolitikk og på det regionale. Takk skal dere ha. Vi går tilbake til noe av det, det var egentlig du, Mette, som var innom. Vi lever som sagt i en urolig tid. I veldig mange land så opplever jo folk at, eller mange føler at det er ikke lenger sosialdemokraterne som har svarene. I mange land ligger de sosialdemokratiske partiene med brukket rygg, og høyrepopulistiske partier vinner fram. Det var med et nødskrik at vi ikke fikk en høyrepopulist som president i Østerrike. Marine Le Pen ligger godt an i Frankrike. Nederland skal ha et valg vi er ganske bekymret for. I Danmark så ble jo Dansk Folkeparti det nest største partiet. Og store spørsmålet er jo, hvordan skal sosialdemokraterne møte dette? Skal dere konkurrere med å være mest patriotiske dere også? Eller er det andre strategier som vil lønne seg? Hvem vil starte? Ja, jeg mener at det er precis det som Mette og Jonas har vært inne på. Vårt svar er jo ikke den här oron, osäkerheten, alltså bara bekräfta den. Man måste förstå och kunna bekräfta att människor är oroliga. Ja, jag ser samma sak som du. Jag ser den militära spänningen, jag ser klyftorna i världen, jag ser. Frågan är, hur tar vi oss ur det? Ska vi säga till varandra, får du fixa bäst du vill? Eller ska vi ropa på den starka kvinnan, starka mannen? Eller ska vi göra någonting tillsammans? Och där är ju alltså resultatet som Mette berättade ändå här, det resultatet av våra tre av arbetarrörelserna i Norden. Det är helt otroligt. Från Sverige var ett av Europas fattigaste länder. Ett av världens rikaste. Och vi har våra problem, stora problem. Vi har mycket att ta oss an. Men i jämförelse har vi ju visat. Och det kan vi säga, jag kan ju, sen jag blev statsminister kan jag säga, jag vet inte hur många regerings- och statschefer jag träffat, det är väl över 100. Jag kan säga att jag tror alla på något vis tittar lite grann på Norden. Norden har gjort någonting. Men det är ju inte vi per automatik en stormakt, men vi har i grunden någonting. Och det är inte så, vi kan inte leverera samma lösningar, exakt samma reformer nu som för 50 år sedan, för 70 år sedan. Det kan vi inte göra. Men vi håller ihop. Vi bygger på demokrati. Vi bygger på människors lika värde. Vi bygger på frihet därmed för alla människor. Och detta skapas bara i solidariska samhällen. Det kittet, de värderingarna, de är jag helt övertygad om fortfarande tilltalar människor. Så nu gäller bara att visa vad är då de konkreta reformerna nu som gör att det här kittet fortfarande håller ihop samhället. Så att det är ingen tvekan om att socialdemokratin absolut är lika moderna idag. Därför att solidaritet är lika modernt idag som för 100 år sedan. Den kommer bara behöva ta sig andra former än vad den gjorde för 100 år sedan.
Jeg tror jo at sosialdemokratiet må se i øynene at man har feilet ved mange korsveier de siste 10-20 årene. Det kan jo bli et stort selvgranskningsseminar, og det bør man ha. En av dem er at man kuttet for mange steder båndene til arbeid, til det organiserte arbeidet. Jeg tror det er symptomatisk at de områdene hvor sosialdemokratiet har kuttet båndene til det faglige, så er sosialdemokratiet svagt. Det er nesten systematisk alle steder. Reiser du over til USA, hvor det nå er altså under 10% organiserte, så er denne bevegelsen nesten knust politisk. Men det må også ta moderne former. Men vi er parti for folk som lever av ærlig arbeid. Det må reflektere det veldig tydelig. Så er det andre, det er at ikke sant, vi har et gammelt slagord som jeg mener er høyaktuelt. Alle skal med. Hvorfor er det spesielt aktuelt nå? Jo, fordi at du opplever, og folk opplever at jeg er ikke med. Jeg blir stående på siden. Det blir ikke stilt krav, og det blir ikke lagt til rette for den kombinasjonen til at jeg kan være en samfunnsborger. Og det kan være barn i skolegården som står på utsiden. Det kan være de eldre som ikke får pleie. Det kan være mennesker i arbeidsfør alder som ikke får kompetanse til å møte teknologi. Så det er hvordan du former de svarene. Og det blir i våre land fremover mer krevende, fordi vi har den uroen du sier. Vi har endringskrefter som er sterke. Og vi kan ikke bare være, som noen sier, jeg så Financial Times skrev, er vi en medvindsbevegelse som bare er relevant når det er vekst og mer å fordele. Men vi må kunne vise at vi også er relevante når vi må gjøre tøffere prioriteringer. Jeg tror det er mulig, men jeg tror at det er mye å hente fra hvorfor det ikke ble mulig i mange land. Norden har fortsatt muligheten der. I andre land så kan det hende at, sånn sett at historien blir brutal. Men jeg tror jo, apropos selvrenselse, som vi alltid skal ture, så bliver vi nødt til at gå et spadestik dybere. Fordi uden at kunne drage en direkte parallel landene imellem, så må man jo sige, at det, der har drevet udviklingen igennem mange år, når vi kigger på vælgervandringer, så er det jo, at dem, der har mindst, de utrygge, dem nederst i samfundet, det er dem, der er gået til højre. Og det, altså, så har man jo, men der er jo to muligheder som socialdemokrat, det er at sige, enten er de problemet, eller også er det os, der er problemet. Og jeg vælger entydigt det sidste. Fordi vi tre, der sidder her, vi er her jo ikke for vores egen skyld. Vi er her for deres skyld. For jeres skyld. Jeres skyld. Vi er jo tillidsmænd. Og vores fornemmeste opgave er jo at bygge broen mellem alle dem, der ikke har og har behov for et stærkt velfærdssamfund. Og alle jer, måske, der har, men for hvem det ikke er nok, og solidariteten går over på den anden side af broen. Det er jo det, der er vores opgave. Og jeg tror, ud over utrygheden på arbejdsmarkedet og lønmodtagerrettigheder, som jo altid er kernen for en socialdemokrat, så spiller udlændingespørgsmålet selvfølgelig en kæmpe rolle heri, af to årsager. For det første, fordi vores befolkninger i Europa for mange vedkommende har været uenige i, at der har været ført så lempelig en udlændingepolitik, og der er kommet så mange til vores samfund. Det er det ene. Det andet er jo, hvem er det, der så betaler prisen i hverdagen, når integrationen ikke lykkedes. Det er jo ikke de velstillede. Det er jo ikke dem med de bedste uddannelser og dem, der har flest muligheder. Det er jo et andet sted. Det er jo dem, der bor i den almene boligsektor, hvor problemerne i hverdagen viser sig, eller på den skole, hvor der pludselig er flere børn med etnisk baggrund, end der er norske, danske eller svenske børn, eller i Malmø, hvor der pludselig bliver skudt på gaden, eller noget fjerde eller noget femte. Og der bliver vi jo nødt til at stille os på den rigtige side, og sige, at ja, det er i hvert fald i mine øjne, at vi ønsker et samfund, der hænger sammen. Ikke parallelt samfund. Og ligesom vi altid har kæmpet imod økonomisk ulighed, så kæmper vi også imod etnisk ulighed. Og forudsætningen for, at vores samfund hører sammen, det er, at alle dem, der kommer hertil, kan blive integreret, gå på arbejde, lære vores sprog, gå hen og stemme. Og derfor er der en grænse for, hvor mange der kan komme hertil. Så jeg tror, økonomisk ulighed, fordeling, klassisk socialdemokratisk politik er en del af svaret. Fører en udlændingepolitik, hvor vi er i synk med vores befolkning. Og så altid husk på, vi er her for jer. Det gælder aldrig den anden vej. Så går tilbage til det med arbejde. Som Jonas sa, vi er bygget på folk som har ærlig arbejde. Og klart at arbejde i alle var
mye av grunnlaget for arbeiderbevegelsen da den vokste fram. Nå har arbeidsledigheten ligget på høye nivåer i både Danmark og Sverige over lang tid. I Norge har vi nå for første gang også økende arbeidsledighet og høyere antall ledige enn vi har hatt på vel noen gang, egentlig. Så spørsmålet er det troverdig at sosialdemokraterne går til valg på arbeid til alle? Eller må man innse at i fremtiden så vil det ikke være mulighet for alle å få jobb? Kanskje man må se på borgerlønn? Hva tenker dere om det? Det er aldri... Det finns ju inget som säger att det är naturligt att här i början på 2000-talet då helt plötsligt går det att ta sysselsättning åt alla arbete åt alla. Det är klart att det går. Gick det förut så gick det nu. Men jag kan bara, om jag tittar på Sverige, efter 8 år av borgerlig regering, de slutade med en hög arbetslöshet när de startade. Och det beror ju på ett antal saker. Ett, man har hela tilltron ligger på bara marknaden. Och jag tror på marknaden som utvecklingskraft och drivkraft i en privat marknad som driver utvecklingen. Det är bra. Men det måste ske i samarbete med i hela samhället. Med politiken, med akademin, det är företagsledningen, det är fackföreningar. Det är där dynamiken ligger. Och det är därför som jag har startat ett vad jag kallar för innovationsråd. Ett nationellt innovationsråd där jag som statsminister leder det. I samtal med de olika viktiga aktörerna. För vad gör vi bäst nu för forskningen, för utbildningen, för infrastrukturen. Hur utvecklar vi digitaliseringen och så vidare och så vidare. Hur tar vi oss an life science, bioekonomi, allt detta. Så att vi lägger grunden tillsammans. Vi har tagit sådant riskkapitalförsörjningen i Sverige. Vi går på en tuff exportstrategi. Då har vi ett samspel mellan samhället, politiken och det privata näringslivet som är helt nödvändigt enligt min uppfattning. Det andra de gjorde det var att de sänkte bara skatterna med 140 miljarder svenska kronor. 140 miljarder skattesänkningar, det leder också till nedskärningar i den sociala servicen. Och därför hade vi färre anställda i välfärden i förhållande till befolkningen. Nu vänder vi på detta. Och sen nu ska vi investera tillsammans. Skattesänkningar, den tiden är förbi nu. Vi kan sänka skatten för pensionärerna för de behöver sänkt skatt. Men på det hela stora taget så behöver vi mer skatteintäkter. För att vi ska investera. Vi investerar nu i byggande. Vi bygger mer lägenheter och hus än vi har gjort på decennier. Det skapar jobb. Vi investerar i skolan. Det skapar jobb. Vi investerar i äldreomsorgen. Det skapar jobb. Vi investerar i sjukvården. Det skapar jobb. Och då är vi tillbaka till det där, när vi gör saker tillsammans. Om vi bara säger till varandra, du får klara dig själv och jag klarar mig själv, så får vi se hur det går. Då kommer det inte bli något. Men om vi säger, vi gör det här tillsammans och det är självförtroendet vi behöver återkomma till. Vi kan, det är ju arbetarrörelsens absolut viktigaste tes. Vi kan förändra samhället. Vi kan bygga en annan framtid. Det är det självförtroendet vi måste tillbaka till. Och det kan vi visa. Och det bästa vi kan visa till människor, jo... När vi bygger ett samhälle på det här sättet, då blir det också bättre. Idag nu har Sverige, vi har 120 000 fler människor som går till arbete. Vi har börjat sänka arbetslösheten. Vi sänker långtidsarbetslösheten. Vi sänker ungdomsarbetslösheten. Och det ska sluta. Vårt viktigaste budskap nu till ungdomarna där. Är du ungdom och blir utan arbete så ska du senast inom 90 dagar ha ett arbete eller en utbildning eller en kombination. Och jag bryr mig inte vad det är, bara du inte går ut i långtidsarbetslöshet. Och det är ett sätt för oss att tillsammans visa, vi tar det här gemensamma ansvaret. Då går det också att komma till full sysselsättning. Mette, du som ska avta i Danmark, är det något att lära av Sverige här? Vad vill du göra när du... Ja, det tror jeg bestemt, og jeg synes jo hele grundtesen om, at bekæmpelse af arbejdsløshed, som det hedder på dansk, det er ikke noget, man gør hver for sig, det gør vi sammen. Og at vi, når vi tilrettelægger vores økonomiske politik, så har vi hele tiden et øje på, om den giver den beskæftigelse, den skal. Det står næsten på side 1 i den socialdemokratiske bog. Ja, bare to ting i tilføjelse dertil. Altså det ene er, at vi må jo erkende i dag, at det at have private arbejdspladser, altså, vi er jo alle tre lande, der er afhængige af at have en privat sektor, som kan være en vækstmotor i vores samfund. De kommer ikke af sig selv længere. Altså, den internationale konkurrence, den er så hård,
at hvis ikke vi evner at føre den rigtige erhvervspolitik, så flytter arbejdspladserne jo ud af vores lande, hvad vi jo også har set i alt for høj grad, især nogle år tilbage. Så det kommer ikke af sig selv, og derfor det at være socialdemokrat i dag, er også at være erhvervsvenlig og ville sine virksomheder. Men det afgørende spørgsmål, det er, hvordan hjælper vi i virkeligheden vores virksomheder bedst? Og så her er vi tilbage i virkeligheden noget meget kernesocialdemokratisk. Og det er jo, hvis vi skal være de bedste i verden for at kunne konkurrere, så skal man også have de bedste medarbejdere. Og det, vi står over for nu, er i hvert fald to ting, som jeg tror, mange mennesker oplever, I kan sikkert ikke genkende til det, det er, at hastigheden er sat op på mange arbejdspladser. Man løber stærkt. Og man skal hele tiden enten videreuddanne sig, eller gøre nogle ting anderledes. Det stiller nogle meget store krav til os alle sammen, hvor jeg tror, vi skal blive bedre til at passe på hinanden. Et. Men to, så skal vi jo også give mennesker den uddannelse, de kompetencer, der skal til, for at man kan klare sig på vores arbejdsmarked. Og i virkeligheden bliver den nye solidaritetskamp, den bliver jo også, om alle, der har fået uddannelse, også vil kæmpe for, at dem, der ikke fik uddannelse, dengang de unge, får det igennem livet, altså livslang læring og et kompetenceløft. Fordi ellers så smider vi simpelthen, for nu sige lidt direkte, så kommer vi til at smide en masse mennesker over bord, som egentlig gerne vil, og som har noget at bidrage med, men som ikke kan få lov til det, fordi kravene, de er så store, og de vil givet kun tage til. Og det tror jeg, desværre blev mit sidste ord, for jeg synes, der er nogen, der står og signalerer, at jeg skal nå et fly, så jeg kan komme hjem og banke den danske statsminister. Så jeg beklager, jeg må gå nu. Vi har... Tusen takk, Mette. Lykke til med debatten i Danmark. Dette er jeg helt sikker på kommer til å gå veldig bra. Ta egentlig litt råd der hvor Mette slapp, det med kompetanse som blir helt avgjørende. Du har vært litt inne på det tidligere, Jonas. Men la oss ta den historiske linjen. Hva var det som gjorde at man kunne gå fra fattig samfunn til velstandssamfunn? Mange forklaringer, organisering, men kompetanse ekstremt viktig. Investeringen i kunnskap. Det finnes ikke den ene kunnskapsreformen som ikke har lønt seg. De har alltid lønt seg over tid. Og det Mette sa om at vi må ha private arbeidsplasser, det paradokset i Norge i dag, da hvis vi skal forenkle, er at vi har en regjering som kutter skattene til de som har aller mest, og det skapes ikke nye arbeidsplasser i det private. De nye arbeidsplassene kommer i det offentlige. Altså, vi er for at det er flere i helse, flere i politi, flere i skolen, men det er jo et paradoks da, at det ikke gir den jobbskapingen. La nå det ligge litt rann. Men hva ligger fremover? Globaliseringens tapere er jo de som ikke har fått kompetanse. De som vinner på globalisering er de som har tilgang til teknologi, kapital og høy utdanning. Og de som blir hengende etter og som står og sier at toget gikk uten meg, det er jo de som lever av sitt ærlige arbeid og ikke henger med. Når vi har klart oss bedre enn mange andre land, er det jo fordi vi har hatt en progressiv kompetanse- og utdanningspolitikk som har gitt tilbud til de mange. Og jeg har stor tro på at det utgangspunktet er fortsatt unikt og godt hvis du har en samfunnsmodell hvor partene i arbeidslivet tar ansvar. Og en hovedsak for oss i dette valget blir en kompetansereform der partene i arbeidslivet, staten, arbeidsgivere, arbeidstakere, og de er representative, eier en reform hvor en medarbeider får påfyll gjennom livet. Altså til å kunne beherske digitalisering, ny teknologi, endre, gjøre jobber. Jeg sier alltid til Stefan, jeg siterer det han har lært meg. Han er ikke redd for ny teknologi, han er redd for gammel. Og det er det vi har sagt i Norge hele veien. Jeg forteller denne historien både fordi jeg er interessert i produktet, men også det jeg erfarte, Matsus skifabrikk. Jeg er veldig interessert i produktet der. Men jeg besøkte deres fabrikk på Biri før jul. Der jobber det 100 mennesker. Og Matsus, som er amerikansk eiet, dessverre, for det burde vært norsk, har også fabrikk i Kina. Der er det 1000 ansatte. Og et par ski tar det nå 8 timer å lave på Biri og 2 dager i Kina. For første gang er det billigere å lave ski i Norge enn i Kina. Og hvorfor er det? Jo, det er jo kompetansen til de som jobber der. Ingen av de kinesiske på den fabrikken kan gå på ski. Har aldri gjort det. Alle på Biri har gjort det. Men poenget er at når du er på den bedriften, så skjønner du at de driver jo hele tiden med dette.
kompetanse, ny teknologi, automatisering, kvalitet. Så det blir vår store oppgave nå i denne akselerasjonens tidsalder med automatisering, digitalisering, og sørge for at vi, og dette er ikke å ta folk inn i læreinstitusjonene, men det er jo ofte på arbeidsplassen det skjer. Og der tenkte jeg, på en måte mindre bekymret for Matshus, for de driver den forbedringen hele tiden, men også hele offentlig sektor, at medarbeidere der får tilgang til det kunnskap til at de kan ta i bruk ny teknologi på gamlehjemmet, sykehjemmet, i helsesektoren, velferdssektoren. Det blir vår store oppgave. Mister vi den, så mister vi også folk som lever av ærlig arbeid, og det kan vi ikke. Og det er også det er en debatt i Norge, og sikkert også i Sverige, om vi har råd til velferd. Som jo på en måte er litt paradoksalt med tanke på at vi bygde opp velferdsstaten i en tid vi var mye fattigere samfunn enn vi er nå. Men det er noe likevel en debatt som er der. Jeg vil gjerne høre litt fra deg, Stefan. Hvordan er den debatten i Sverige? Hva er ditt svar på det? Ja, det, altså for en högerhåll har det alltid ifrågasatts om vi har råd med välfärd. Men bara för att ta ett väldigt enkelt exempel, barnomsorgen i Sverige, eller så här, äldreomsorgen i Sverige, när den inte fungerar, när vi fick de här neddragningarna i äldreomsorgen, ja, det innebar ju också att en del människor inte kunde vara kvar i arbete. En del fick man gå ner i arbetstid, eller så fick man sluta arbeta. Och framförallt kvinnor. För det var de som hade största ansvar för de gamla sjuka föräldrarna. Så när äldreomsorgen inte fungerar, då drabbar det arbetslivet. Och när det drabbar arbetslivet, då får vi mindre skatteintäkter. Och så ska man dra ner på äldreomsorgen. Vänd på det. Det är därför vi nu investerar i äldreomsorgen. Då är det fler, inte minst kvinnor, som får möjlighet att också komma ut på arbetsmarknaden. Det handlar om deras egen frihet. Men det handlar också om möjligheten att bygga välfärdsland. Så nu ser vi hur skatteintäkterna kommer. Nu har vi ju vänt från, vi övertog ett budgetunderskott på 70 miljarder ungefär kronor som den borgerliga regeringen lämnar efter sig. Nu har vi kommit till budgetöverskott. Och vi investerar i vår välfärd, i äldreomsorgen, i sjukvården, i skolan, i sjukförsäkring, i arbetslöshetsförsäkring. Och det som gör att de breda folklagren också, alla är med. Det är det, inte ännu, men det är den riktning vi har nu. Alla ska med. Och när alla är med och när alla kan arbeta, då har vi alla förutsättningar också att skapa en bra välfärd. Sen vill jag säga, i det ligger, det här är ju prata om liksom redistribution. Men vi måste prata lika mycket om predistribution. Hur skapar vi största möjligheter också för människor att så här, komma i arbete exempelvis. Att se till att vi har en arbetsmarknad som fungerar på bästa sätt. Som fördelar lika stark facklig organisering. En stark facklig arbetsgivarpart är ju en grund i vår nordiska modell. Och där ska vi också se till att stärka den delen. Då har vi har alla möjligheter, ja. Jonas? Bare for å ta det siste, så tror jeg at denne nordiske modellen som blant annet bygger på at du har et organisert arbeidsliv, og hvor faktisk det at du får en forsemring, en dårligere standard i arbeid, da ringer det noen varselbjeller. Og det jeg tror vi skal være oppmerksom på nå, det er at vi har kamp for arbeid, men også for trygghet i arbeid. Og at i deler av det arbeidsmarkedet vi ser nå, så ser vi at du får forskjeller mellom folk som har jobb, men det er ulikhet i om du har en trygg jobb. 60% av nye jobber i OECD de siste 10 årene er midlertidige jobber. Kort tid. Og du begynner å få i noen land det du kaller working poor. Altså folk som har jobb, men de er fattige. Og de må gjerne ha 1 og 2 jobber for å kunne si at de har jobb for familien sin. Og det her jeg mener at i norsk debatt så må vi kunne si at vi er ikke der. Men det å tro at vi ikke kan komme dit er feil. Og i deler av det norske arbeidsmarkedet er man på vei inn i det. Hvor du nå kan være fast ansatt uten lønn mellom oppdrag. Og vi har hatt i diskusjon mellom våre partier disse 2 dagene en sektor, flysektoren, altså luftfarten, hvor vi har møtt piloter som sier at den nye ansettelsesformen i noen selskaper nå er at du blir betalt for de timene du sitter i flysetet. Bare. Og det er klart at da går du kanskje på jobb når du har 38 feber, for det er da du får lønn. Og det er jo et problem for den piloten, men det er litt problem for meg også hvis jeg sitter i det flyet. Så vi blir påminnet om at det er krefter her som vi er nødt til å møte også med velferd. Men så vil jeg jo si til slutt at jeg mener det er det
den historien til regjeringen Löfven blir interessant for Europa nå når den begynner å virke. For når den sitter til 2 år, og det Stefan viser til, at underskudd er snudd til overskudd. Ledighet begynner å bli snudd til fullere sysselsetting. Og jeg mener det forteller både om at en metode for politikk virker, men det er også en veldig reformvilje i dette. For jeg tror det farlige for oss er hvis vi tror at velferd på samme settet, på samme måte går år etter år, det går ikke. Men da er mitt siste poeng at måten vi kan klare denne overgangen på er med sterke representative parter. Og derfor er det et varselsignal som vi har diskutert, at organisasjonsgraden er på vei ned. Og fortsetter det, så passerer vi 50% på vei ned inn i 2020-årene. Det er veldig farlig. For da blir de vi møter i dette trepartssamarbeidet mindre representative. Og jeg er veldig for at flere skal organisere seg som arbeidstakere, men også at arbeidsgivere organiserer seg, og at den parten er representativ. Det handler jo om hvilke signaler vi som myndigheter sender, ønsker vi og legger vi til rette for at du organiserer det. Det er klassisk politikk. Men den nye utfordringen er jo de nye jobbene i de nye sektorene, fordi det kommer ny teknologi. Folk arbeider mer som enkeltmannsforetak og så videre. Klarer å lave ordninger som gjør at du også der kan oppfatte at du er organisert, at du har sikkerhet, at du har sykeforsikring, at du kan se frem til en aldersforsikring og så videre. Der kreves en utrolig innovasjon i de ordningene, og den tror jeg kommer best med denne trepartsdialogen. Og i Norge har vi jo hatt nå en regjering som har hatt mange utredninger viktige, hvor de har valgt å ikke invitere partene, men invitere eksperter, og ære være ekspertene. Men fordelen med å ha partene med er at de også får eierskap, og de er med å påvirke de reformene vi laver. For ulikhet har vi vært inne på. Nå, mens dere sitter her, du skal til Davos senere i dag, og en av rapportene som ble lagt frem i forkant av Davos var jo at de 8 rikeste i verden eier nå like mye som halvparten av verdens befolkning. Det er altså en fordeling av... Det snakker Stefan om i hele går. Ja, men så bra, det er en god intro. Og det er klart at det, og ulikheten har jo økt over tid i alle de nordiske landene også. Det er mange drivkrefter som drar i den retningen. Men siden du er i gang med å snakke om det, så kan du jo gjerne fortsette litt her. Det er klart at det er sånt som skaper den her... misstron om framtiden, som Jonas säger, några känner att de inte är med på det. Tåget gick och jag är inte med. Det är ett gigantiskt problem, och det är också någonting som vi kan göra någonting åt tillsammans. Återigen, de 8 borgerliga år som vi hade i Sverige, då kunde vi se alla budgetar, när vi räknar ner på slutet, vem vinner mest på den här budgeten? Alla 8 borgerliga budgetar, det vann de som redan har det bra. Minst, det var faktiskt vissa år där de som hade det sämst fick det ännu sämre. Nu har vi snott på det där. Nu i våra budgetar så är det mest till de som har minst. Det är dessutom mer till kvinnor jämfört med män, därför att kvinnor ofta tjänar sämre, har sämre förhållanden. Nu har vi mer jämställd budget. Nu börjar vi följa utvecklingen av den så kallade Gini-koefficienten som har gått åt fel håll under en tid i Sverige. Nu kan vi se de första prognoserna på att vi faktiskt kan vika av det och börja få ett mer jämlikt Sverige. Vi har lång kvar väg att gå, men riktningen är den rätta. Det som är fördelen nu och som vi ska ta tillvara på, där visar ju att socialdemokratin, vi ligger långt framme, vi är moderna. Därför att vad säger nu OECD? Vad säger Internationella valutafonden? Vad säger Världsbanken? Vad säger de här stora globala aktörerna? Jo, de säger inte bara... Förut sa de när... För 2 år sedan träffades Jonas och jag i Davos. Och så sitter vi och dricker kaffe. Och så berättar Jonas att ungefär för 20 år sedan när du var där som rådgivare åt Gro Harlem Brundtland. När socialdemokrater då kom till Davos, då sa alla de här ekonomerna, alla de här stora aktörerna, sa, socialdemokratin i Norden, det där ni håller på med jämlikhet och rättvisa, det får ni hålla på med. Nu när vi åker dit, då har det inte bara gått från att jämlikhet förut var jämlikhet problem, sen har det gått över till att nej, jämlikhet är nog inte problem. Nu är det så här, nu säger de här, jämlikhet är en förutsättning för en hållbar utveckling.
Jämlikhet är en förutsättning för hållbar utveckling. Och då finns ju ingen bättre jordmån för socialdemokratin att verka i. Och vi måste också verka globalt. Vi kanske kan återkomma till det, men det är därför jag driver i EU. Vi måste ha ett socialt Europa som också tittar på jämlikhet, löntagarnas villkor och en rättvis fördelning. Men vi också måste göra det globalt, för att de här stora företagen, de verkar ju i värdekedjor från Sverige till Asien, till Sydamerika, tillbaka till Europa. Det är en produktion som är hopkopplad på det sättet, och då måste vi veta att löntagare också i andra delar av världen har rätt till facklig organisering, har rätt till schyssta villkor och så vidare. Så därför är globalt åtagande, och vad passar väl bättre för socialdemokratin än att verka både nationellt och internationellt? Det har vi alltid gjort. Så vi ligger precis rätt i tiden, vi har precis rätt förutsättningar nu. Er du enig i dette, Jonas? Ja, det Men det som er utfordringen er jo at selv om jeg sikkert selvfølgelig er enig, så sitter jo alle landene hver for seg og tenker vi skal tiltrekke næringsliv og industri til oss. Derfor må vi kutte selskapsskattene, vi må gjøre det mer attraktivt her. Og det foregår nå et slags skattereis landene imellom. Norge er på vei ned på selskapsskatten, redd med at Sverige også gjør det. Og det er klart at det er jo ikke bærekraftig på sikt. Og hva tenker dere om det? Altså fortsatt er det sånn at du kan ikke ta en skatt og sammenligne med den andre, fordi det er vi har ulike tradisjoner satt sammen på ulikt vis. Arbeidsgiveravgiften i Sverige er høyere enn det i Norge. Vi har formuesskatt, Sverige har ikke. Det er en variasjon, og det har med historiske tradisjoner å gjøre. Nei. Og du ser jo på EU som i de årene hvor det var mest krefter for integrasjon, skatt holdt man seg unna. Fordi det er jo nasjonalstatens fundament, inntekter. Men jeg må jo si, altså, jeg har vært i debatter med Erna Solberg mange ganger. Jeg tror enhver statsminister, enten du er fra høyre eller venstre siden, uroer seg over det perspektivet at skatteinnganger blir borte. Ikke som følge av skattesenkninger, der er hun og jeg uenige, men fordi selskaper ikke betaler skatt. Nå tror jeg at sosialdemokratiske regjeringer vil være mer engasjert aktivt for et internasjonalt samarbeid mot skatteparadis, mot skatteunndragelse, for å legge til rette for at de globale selskapene faktisk betaler skatt, at du ikke kan etablere et hovedkontor der hvor det er lettest å si opp folk, der hvor du får mest igjen for underskuddene, mest igjen for overskuddene. Men det tror jeg faktisk er et tema som alle land må være opptatt av, for det handler om overlevelse. Og det var slik i vår regjeringstid, husker jeg på slutten av George Bush, så var USA i OECD opptatt av dette. For også de så at de ble sårbare. Men dette finnes det bare internasjonale løsninger på, og du har helt rett at hvis vi ikke får i gang det, så blir det et ubegrenset res mot bunn. Og da kan vi ikke investere i kunnskap, da kan vi ikke investere i noe av det som er nødvendig. Nå ser jeg at tiden her løper ut, og jeg har lyst til å... Jeg har to ting jeg veldig gjerne skulle rukket og spurt dere om. Ta det første først. Dette med, det er jo begynner å bli en stund siden sosialdemokratiske partier kunne regjere alene. Dere må ha samarbeidspartnere, og hva foretrekker dere å samarbeide mot Venstre eller med en mer sentrumskoalisjon? Det var til deg det spørsmålet. Nei, vi har jo en... Vi har ett väldigt besvärligt parlamentariskt läge. Efter valet 2014 så försökte jag få till också ett organiserat samarbete över blockgränsen. Därför att jag är övertygad om att det ger i längden det stabilaste. Men det gick ju inte. Då var inte de partierna redo för det. Och det får man respektera då. Vi har ju enligt min uppfattning en mycket bra regering som bygger både på det röda som är vår tradition, men också på det gröna. Och som socialdemokratiskt parti och som partiordförande så känner jag en väldigt stolthet över våran tradition också på miljöområdet. Det var faktiskt vi som tog initiativ till den stora Stockholmskonferensen 1972. Det var en socialdemokratisk regering som gjorde det. Och där kan jag se att det har varit bra för oss att få ett ännu tydligare grönt perspektiv. Att få det att samspela med våran historik, våran tradition om näringslivsutveckling och industri och tjänster. Hur får man de där två att bli maximalt bra?
Men då känner jag en väldig trygghet i att med Parisavtalet, med det vi måste göra för klimatet för att kunna säkerställa våra barn och barnbarn faktiskt får en bra vuxentid, så passar det alldeles utmärkt att både se till att göra det nya, det rätta för klimatet, för miljön, och med det skapa de nya jobben. Och vi ser nu att resten av världen kommer att vilja behöva också naturligtvis ny teknik, miljövänlig teknik, miljövänliga transporter, miljövänliga energisystem. Alla kommer att efterfråga det. Och om vi då ligger före spåret, som jag brukar säga, så är det bra. Och så jag ser den, man får hitta de här vinna-vinna perspektiven. Och det menar jag att vi har gjort i vår regering. Bare prøve å ta liksom igjen det perspektivet vi begynte med, at alt er i forandring. Og våre samfunn er nå mer mangfoldige, mer diversifiserte, mange interesser. Så tanken på at ett parti har flertall, det mener jeg, altså alle kunne drømme om det, men jeg spør meg, er det sunt at det er sånn? At ett parti fanger opp mer enn 50% av dette mangfoldige samfunnet, jeg tror ikke vi kommer til å komme dit. I et parlamentarisk system så kan du regjere med et stort parti selv om ikke du har 50%. Vi har gjort det før, og vi kan komme til å gjøre det igjen, for å si det. Men jeg, all min erfaring fra regjering er jo sammen med andre, og jeg mener faktisk at det har også, det kan være strevsomt, men det har noen veldig verdier, fordi at de ulike partiene bringer med seg sosiale, kulturelle, regionale erfaringer som beriker måten du arbeider med et tema på. Hvis du ser på USA og Storbritannia, som har topartisystem, så vil jeg si at et av de store, dramatiske temaene i de samfunnene er at de ikke har partier som fanger opp mangfoldet i landet. Når jeg besøker USA, så møter jeg folk som sier «They don't talk on my behalf». Jeg er ikke representert. De er kjøpt og betalt. Jeg blir ikke hørt. Toget forlater perrongen. Vi brukte det bildet. Og så kan vi si at vi har for mange partier i Norden, det burde være høyere sperregrense. Vel, jeg har ikke erfart livet nære sperregrensen, det tror jeg er dramatisk nok hvis du er partileder. Men det at vi har en mangfold, det gjenspeiler samfunnet bedre. Og når du da også skal regjere og skal styre, så tenker jeg at det er en fordel at flere sier at vi er hørt, vi er sett, vi er med i det. Og da er vi tilbake igjen til Norge, da har vi vist at vi har kunnet regjere godt med Sosialistisk Venstreparti og Senterpartiet, fanget opp et mangfold der. Der holder vi døren oppe nå. Det nye er at vi sier at vi er også åpne mot sentrum. Der er jeg også fulgt Stefans måte å ha en invitasjon på. Det mener jeg er riktig å ha. For vårt spørsmål er jo de partiene som ønsker å bytte ut en høyre regjering med tyngdepunkt i høyre for høyre. De bør si ifra, og da skal i hvert fall ikke vi lukke døren til det. Så Arbeiderpartiet kan samarbeide til venstre, og det kan samarbeide mot sentrum. Tusen takk. Da er tida vår gått ut. Jeg rakk ikke å spørre dere ut om klima, så dere må komme tilbake en annen dag. Men det var veldig hyggelig å ha dere her. Tusen takk for alle som kom. Takk for nå.